a younger female. Oh, it's sticked. I think I killed it. It's hard. Yeah, Det er tydelig at jeg er litt på dypt vann her. I dag er vi foran Ahus fordi vi skal lære to ting. Vi skal få et innblikk i hvordan det er å være forsker, og vi skal kanskje lære litt om hvordan man kan bremse aldring. Er ikke det kult? Vi skal besøke et laboratorie, og jeg gleder meg veldig. La oss gå! Dette er professor Evandro Fang, som leder forskningsarbeidet. Han har studert aldring i mer enn 10 år. Oh, that was super fast. Og det han lurer på er hvorfor noen får en enklere alderdom enn andre, og hvordan vi kan gjøre kroppen flinkere til å håndtere aldring. Dette er Johannes, en forsker ved laboratoriet. Og han har vært så snill at han bruker mye av dagen sin på å vise meg rundt og forklare det de gjør der. so here you can see an overview of C. elegans. Hovedrollen i dette studiet er en mark som heter C. elegans. Den er omtrent 1 millimeter lang og har 2 ukers levetid. De bruker denne marken til å gjøre forsøk for å finne gener og virkestoffer som gjør at vi kan leve lenger. Og det er nettopp den korte levetiden, enkle, veldokumenterte cellestrukturen, som gjør at denne skapningen er så godt egnet til dette forskningsprosjektet. Og når du skal teste 100, om ikke tusenvis av faktorer, er det praktisk å forske på en mark, og ikke for eksempel en mus som lever i et år og er mye mer kompleks. I think this is a younger female, but this is definitely a male. Da har Johannes utfordret meg til å prøve å finne en hannorm, og i denne disken her så er det ca. 200-300 ormer med rundt en 5-10 hannormer. Får vi se hvor lett det er da. Oh, it's sticked. Dette var mye vanskeligere enn det jeg trodde. I think I killed it. It's hard. Johannes nevnte faktisk at det fort tar en måned å bli effektiv på denne oppgaven, så tungt skal jeg ikke ta nederlaget. I say a million. A million worms? Yeah, maybe more. Så her inne har du inkubatorene hvor det er over 1 million marker, og disse holdes på 20 grader. Her ute i laboratoriet varierer temperaturen med 1-2 grader, men bare det er for mye for å få et stødig nok resultat når man gjør forskning da. Så veldig interessant. Og hvis vi snur oss nå, så ser vi Johannes, en forsker i sitt naturlige miljø. For en som aldri har vært på et laboratorium, så er det mange sanseinntrykk her, og det er mye som skjer. Det er jo et laboratorium hvor det er mange forskjellige forskningsprosjekter som pågår. Når vi sto og snakket her i stad, så var det en som kom bort til meg og spurte meg om jeg ville se på at hun kutter i en hjerne, eller markerer i en hjerne, og det er jo henvendelser du bare får på et laboratorium. Det er helt dagligdags her. Never seen brain tissue before. The brains in the human to see what actually happens in the human. Yeah. And then we use the worms to test. Then if we remove maybe some genes we will find in these brains that are changed, we can remove them from the worm. Yeah. And then check if the worm has a worse memory. Yeah. Maybe the worms cannot learn if we remove this gene. Da har jeg forlatt laboratoriet for å finne de andre, og jeg skal ikke legge skjul på at jeg ikke føler meg spesielt smart i dag. And this is one aspect that is involved in aging. So Etter gjentatte forsøk i å forklare meg, begynte det endelig å synke inn. Og for å si det veldig simplifisert, så er kroppen vår ganske god på å kvitte seg med avfall i cellene. Men etter hvert som vi blir eldre, blir vi dårligere på å fjerne dette avfallet, noe som medfører feil og celler som er mindre effektive. Så er vi heldige nå, så finner Fang-laboratoriet en medisin som kan hjelpe kroppene våre med å gjøre denne prosessen også når vi er eldre. Dette er Simon, en student som besøker laboratoriet, og morsomt nok var det han som inviterte oss til Fang-laboratoriet etter at jeg traff han på et julemarked faktisk. Og det han snakker om her er hvordan de måler effekten de forskjellige forsøkene har på markene. Dette ser de ved å bruke en slags avansert scanner. And the reason they use this particular system that's called MT Rosella is because what you're able to see is that we can take the ratio of how much green there is to how much red there is as an indication for whether or not these little mitochondria that produce energy inside the cell have been eaten. So we can use this as a living, this worm is alive right now. We've given it a little bit of a paralyzing agent so it doesn't wiggle too much because we want a really clear image. But basically we can see in a living worm when these mitochondria are being recycled. Når vi sto og snakket på kontoret deres, så viste det meg et utkast til en internrapport. Og det synes jeg var veldig interessant, fordi dette gir et lite innblikk i hvordan de jobber sammen og diskuterer frem nye hypoteser. That is very interesting. I need to get the camera. yeah, absolutely. You were saying, Johannes, that
this is a big part of the day, or an important part of the day? Or? Yeah, it's an important part of the day, basically, that we discuss the results that we acquire and then discuss it either with the peers or with some students, and then form a hypothesis about it. Looking at this, is this like, what's the time span? Is this a day of results, a week of results, a month? This was fairly quick. This was over the course, including the time to prepare the worms. This was probably a 2-week process. Okay. To acquire this. And you've tested 3-4 substances, including a control. Yes. Yeah. And if you compare that one to one of the other, what's the difference? Yeah. So we can see. So we would not like to see the level that we see with the poisoning. So this skews the entire axis. So it looks like this has these don't have a strong effect. Right. But in fact, you have to imagine that we only want to see a small effect. So a small drop is actually quite large. Right. And what we're seeing here is that this well-known drug in aging spermidine seems to have a small effect on the mitochondrial recycling rate. And you see that because the average drops. So basically, it's below. If this has an average of 1, this has an average of about 0.8. Right. And if we take the lead candidate in the FANG lab, we see that the drop is slightly bigger. So I haven't actually put the mean values here, but I think that was about 0.75 or 0.7. This can increase lifespan of the worms by about 50%. I would like to live 15% longer. Det som blir sagt bak kamera her er kjempeviktig, fordi alder er ikke den eneste faktoren. Det som er viktig er å leve godt med en god fysisk og psykisk helse, også når du er eldre. Ok, ganske morsom episode her nå, for jeg var en kjapp tur på toalettet, og når jeg kommer tilbake så finner jeg 5 forskere rundt en PC, veldig engasjerte, fordi det er blitt publisert en artikkel om levealder fra en veldig kjent forsker. Det er ganske artig. What did you say, Simon? Tell him. No, I'm not gonna say that. So Sinclair, who's a very famous anti-aging researcher, has just published a new paper. So we're checking that out. There it is. And it's interesting because it's a negative finding. Okay. Nobody publishes negative stuff ever. Jeg gikk tilbake til Evandro for å snakke litt mer praktisk om hva vi kan ta med oss av kunnskap. Og der fortalte han meg om noen tips han bruker selv, som jeg synes var litt artig. So if you talk to Greek people, pomegranate correlates with happy life and with potentially longevity. And we find some molecule inside can increase the life of the animals. That's very fascinating. Yeah, so Does that mean that you are eating a lot of passion fruit and pomegranate? yes, I do a lot of such things. You do? Yes, I do, yeah. I tillegg så viste han oss også en presentasjon han bruker når han skal forklare forskningsprosjektet til andre. Denne hadde noen faktorer som kan peke oss i en sunnere retning. Og disse har du kanskje hørt litt fra før av. Du bør i hvert fall vurdere om du skal trene, faste, bli riktig medisinert, spise sunt og ha en god mental helse. Dette høres jo enkelt ut, mye av dette råder vi over selv, men kanskje ikke alltid så lett å gjennomføre. På tampen av dagen viser det seg at laboratoriet skal feire 6 år i dag. Og de var så snille at de inviterte meg med, noe jeg selvsagt ikke kunne si nei til. Alright, endelig har jeg kommet meg inn til Oslo sentrum og til restauranten, og jeg har aldri vært på middag med 14 forskere før, så dette her skal nok bli veldig interessant og gøy. Det blir hyggelig. La oss se. Jeg er litt usikker på mye for filma, så jeg skal gjøre mitt beste. Det er dessverre ikke alltid så lett å filme så offentlig, men det jeg kan si er at selv om alle disse er forskere som alle ønsker å leve lenger, vet de også hvordan de skal slå seg løs og kose seg i et hyggelig lag. Det var en fantastisk hyggelig middag. Tusen takk for at dere kom til laboratoriet, og spise med en så utrolig hyggelig gjeng. Thanks a lot. Tusen takk. Ja. Thank you. Tusen takk. Ok, men det er allerede noen kjappe ting jeg har fått med meg fra det forskerteamet som er her. Og det er spis sunt, fast hjerne, sov godt, tren, vær sosial, spis krill og personsfrukt. Ja, det er jo kort oppsummert. Nå er jeg så kald på hendene at nå må jeg legge ned kamera.